meldte meg på Interact fordi jeg er litt ny i området, så det var en fin måte å bli kjent med menneskene som bor her, og en flott måte å prøve seg på en ny type jakt som jeg ikke har prøvd før. Det er første gang jeg har med eget våpen på jakt, så det blir veldig spennende. Ja, det er losrun, ja. Fikk fall, da. Det var artig å ha med seg førstegangsjeger som fikk skyte sitt første dyr. Mitt forhold til jakt er vel at det tar store deler av fritiden min. Så ja, litt langsiktig mål på det er vel at man finner en mann å dele den interessen med, da. Det hadde vært kult.